Hei Erna, jeg har halvparten av inntekten din, og de siste årene har jeg betalt over 80 000 av egen lomme til tannhelse. Du sier at vanlige folk har råd til å betale for tannlegen sin. Det stemmer overhodet ikke med virkeligheten. Dårlig tannhelse det skaper utenforskap, psykisk uhelse og sosiale forskjeller. Dette kan politikerne fikse. Det kreves bare politisk vilje til. Penger har vi.